Jon Peder Egenes, generalsekretær i Amnesty Norge, velkommen til podcasten. Takk skal du ha. Hyggelig å ha deg her, og Ja. sporty at du tar turen helt opp til Skullerud her, og kommer. Jeg Oslo-gutt, så Skullerud føler jeg ikke så langt unna. Det ikke det, men du har kommet hit I dag. Vi skal snakke om blant annet den nye rapporten dere har kommet med om 7. oktober, og hva den inneholder. Kan ikke du beskrive den litt først fra ditt ståsted? Hva handler den om? Ja, den handler jo om Hamas og andre palestinske gruppers angrep på Israel 7. oktober 2023. Den går igjennom, om ikke alle, så I hvert fall en rekke av de stedene hvor det ble utført angrep. Festivalen, som de fleste har hørt om, flere kibbutzer, og andre steder hvor vi da dokumenterer at Hamas og de andre gruppene, kan jeg bare fortsette å si Hamas, og så det underforstått at det var flere, for Hamas hoveddelen her. Jihad. Ja, gikk til angrep, som jo alle vet, 7. oktober, tidlig om morgenen, og bevisst drepte sivile. Vi finner det hevet over enhver tvil at de cirka 800 sivile I all hovedsak ble drept av de palestinske gruppene. De skjuler seg jo bak at det var israelske styrker som blant annet som drepte dem. Det har vi avvist. Det har nok hendt, som kan skje I et forsvar. Men I all hovedsak at det var målrettet mot de sivile. Hamas har jo også forsøkt å si at de kun forsøkte å angripe militære mål. Det har vi også avvist, hevet over enhver tvil. Bortføringene, altså gisseltakingen, dokumenterer vi. Hvordan folk ble behandlet I forbindelse med gisseltaking, altså mishandling som skjedde når man tok folk og dro det med over til Gaza. Ja, så I korthet det liksom vi går igjennom angrepet. Vi får det nettopp å imøtegå argumenten om at det var ikke Hamas som gjorde det, var ikke Hamas som tok sivile, så har vi gjennom videobevis som vi har verifisert, viser vi at det folk med Hamas pannebånd, med Hamas uniformer, med Hamas merker på klærne, som høyst delaktig I det aller meste av dette. Ja. Og så I tillegg I tillegg til det så gjør vi da en juridisk vurdering og sier at dette krigsforbrytelser og forbrytelser mot menneskeheten som ble begått den dagen. Jeg vil si først og fremst så synes jeg det veldig bra at dere publiserer en sånn rapport om 7. oktober og de forferdelige hendelsene som skjedde der. Denne massakren på israelere og jøder og kristne og druser og alle mulige religiøse bakgrunner. Utlendinger også. Utlendinger fra Thailand blant annet, veldig mange mennesker. Men en kritisk spørsmål, hvorfor kommer denne her så sent? Og da vil jeg si dette I forhold til den andre, for dere har også en rapport som handler om Gaza, der dere slår fast folkemord på Gaza. Og den kom jo cirka et år etterpå, eller rundt desember faktisk I fjor. Ja, den kom for ganske nøyaktig et år siden. Ja, men den kommer med veldig mye tidligere, og så kommer denne her først nå cirka 26 måneder etterpå blir det. Hva grunnen til det? Ja, det flere grunner til det. Jeg kan begynne med, jeg kan ta hele rekken. Det var en veldig vanskelig rapport å lage. Det var vanskelig å få kilder. Delvis fordi at mange av de vi ønsket å intervjue, som altså var overlevere og vittner til det som faktisk skjedde, ikke av forskjellige grunner ikke ønsket å snakke med oss. Noen var skeptiske til internasjonale organisasjoner generelt, og kanskje Amnesty spesielt. Noen oppga at de hadde fortalt historien sin I offentlighet tidligere, enten til medier eller til andre, og ikke ønsket å på en måte retraumatisere seg gjennom å fortelle til oss. Så kildegrunnlaget var I utgangspunktet mer komplisert enn I andre situasjoner. Altså, de israelske myndigheter ønsket ikke å samarbeide med oss. Vi har henvendt oss til dem mange ganger, og de enten svarte de ikke, eller så svarte de at de ikke ønsket å samarbeide med oss. Det vil sikkert mange si at de har forståelse for, men sånn var det nå, og vi trengte det. Til tross for det da, så har vi 70 enkeltpersoner som kilder I denne rapporten. 17 av dem overlevere, og 3 av dem tidligere gisler. Så vi mener at det et akseptabelt kildegrunnlag. Ja,
bare si det, en del av de kildene vi faktisk intervjuet, for oss det viktig å være det vi kaller det som heter victim-centered methodology, altså at vi gjør ingenting som de som vi intervjuer ikke villige til å være med på. Så først så gjør vi helt rede for hva det vi ute etter, hva kommer vi til å spørre om, og så videre. Og så sier noen folk, nei, det ønsker jeg ikke, eller så sier en del, det ønsker jeg. Og så når vi har gjort intervjuene og har skrevet dem ut, så går vi tilbake, og hvis noen da sier, nei, dette ønsker jeg ikke å være med på likevel, så det de som har total kontroll over det. Og så bruker vi da det hvor vi har fullt samtykke fra vittnene. Så det også en del vi har intervjuet som da i ettertid ikke ønsket at vi skulle publisere det som var gjort med dem. Så det var den ene siden hele kildedelen var problematisk. Så har det også vært, Amnesty har ganske strenge kontrollrutiner på disse rapportene våre, og de rapportene har gått en god del frem og tilbake mellom de som på en måte i kontrollapparatet, for å kalle det. Det høres veldig kommunistisk ut nesten, men vi skjønner hva jeg mener. Altså noen som går igjennom, ser vi at dette bygd opp riktig, føler vi at disse påstandene underbygget med mer enn en kilde, og så videre, og så videre. Så det var mye frem og tilbake i den prosessen. Og så det, og der kommer vi til det at den andre rapporten kom et år før, og det at hovedhensikten i en så akutt situasjon som det som foregikk på Gaza, i vårt arbeid og i vår research og i våre publikasjoner, det å gjøre vårt beste for å bidra til at overgrep stanser. Og ettersom det var så skarpt og hot og brutalt på Gaza, så prioriterte vi nok flere ressurser inn i det arbeidet enn til dette som hvor grufullt det og hvis man leser den 170 sider rapporten vi har publisert, så ser man at vi holder ikke igjen i beskrivelsen av grusomhetene, så var det avsluttet. Så for oss denne rapporten nå viktig, svært viktig, fordi vi håper at den kan gå inn i en fremtidig prosess hvor noen stilles til ansvar for dette, altså hvor de lederne og i så stor grad som mulig som faktisk utførte disse overgrepene, blir stilt til ansvar i en eller annen prosess. Høyst sannsynlig vil jo den være internasjonal, det ikke en grunn til å tro at de som står bak det selv kommer til å stille sine egne til ansvar, særlig all den grunn de påstår at det ikke har skjedd, på en måte. Så det derfor mener jeg at dette for så vidt selv om vi nok ideelt sett skulle ønske å ha kommet ut med denne rapporten tidligere, så mener jeg likevel at dette et tidspunkt. Nå den akutte kampfasen i Gaza delvis, og i hvert fall midlertidig over. Og da kan vi begynne å se fremover, og denne rapporten en del av det å se fremover mot det som forhåpentligvis blir et oppgjør, og at folk blir stilt til ansvar for de forferdelige overgrepene. Du nevnte 170 sider, og den tok jo da 26 måneder med 170 sider, men den forrige rapporten tok jo da rundt 14 måneder, men det var på rundt 300 sider. Det noen grunn til at den på en måte dobbelt så tjukk som den om israelske lidelser? Jeg har jo ikke vært involvert å si noe. Jeg tror altså, mengden arbeid som inngår i ting og sånn har ikke så veldig mye med antallet sider å gjøre. Så det tror jeg ikke har noe med saken å gjøre. Men det at vi nok, fordi overgrepene pågikk i den perioden vi jobbet med det vi kaller folkemordsrapporten fram til desember i fjor, så la vi nok mer ressurser i å få den ut. Ikke sant? Hensikten, jeg vet ikke om du ønsker å gå til folkemordsrapporten ennå, men det en organisk samtale. Ja. Ikke sant? Hensikten med å definere noe som et folkemord, fra vår side, sånn som jeg ser det, det at det bringer noen forpliktelser hos de statene som tilsluttet folkemordskonvensjonen. De har faktisk en forpliktelse til å gjøre alt de kan for å stoppe et pågående folkemord. Og grunnen til at vi startet den jobben, det var jo at den internasjonale domstolen sa at det var troverdige grunner til å tro at det kunne pågå et folkemord. Det vel omtrent så forsiktig de har uttalt seg. Og da var vår vurdering at
hvis vi på en troverdig måte, som vi mener vi har gjort, kan påvise at vi mener det et folkemord som pågår, så kan det påvirke situasjonen i retning av at flere ønsker å stanse det. Og det på en måte bakgrunnen for å putte mer ressurser i og jobbe og raskere med den rapporten, framfor den som kom nå. Det er ikke noen det ene siden viktigere enn den andre, eller noe som ligger bak det. Jeg nevner litt forskjellige punkter her, jeg bare skrevet opp litt her. Dette her med, for du nevnte at det var på en måte en situasjon var mer over, og at dette på Gaza var mer det forløp, det var mer aktuelt. Men du kan si at samtidig som jo selve dagen 7. oktober var jo over, men samtidig så har det jo mange gisler som fortsatt satt, og som kunne kanskje det hadde vært fordelaktig for dem at denne rapporten kom ut, at det hadde lagt mer press på situasjonen, fordi man har Amnestys navn på at se her hva som faktisk men vi var ute og krevde løslatelse av gislene allerede bare noen dager etter at de faktisk ble tatt 7. oktober. Og vi kom også for en god, nå husker jeg ikke helt hvilken dato det var, men en egen rapport om gislene, en kort en, men det egentlig på en måte kapitlene litt fra den rapporten vi har gitt ut nå, om gislene. Så vi har aldri på en måte latt være å si at, for det første, at det et grovt brudd på folkeretten å ta gisler i det hele tatt, og å kreve at de må løslates umiddelbart og uten betingelser, som jeg tenker et viktig element i dette, at vi på en måte ikke aksepterer forhandlingene frem og tilbake med gisler. Det en krigsforbrytelse å ta gisler, og de krevde vi løslatt umiddelbart og uten betingelser, med andre ord ikke, vi slipper dem bare hvis. Jeg kan si at, sånn som du sa, den akutte kampfasen i Gaza over. Hva det som gjør at dere fortsatt sier at det pågår et folkemord da, når IDF har trukket seg ut og kampfasen i denne omgangen over? Ja. Nei, ikke sant? Når man skal definere et folkemord, så må man først dokumentere en eller flere av 5 spesifikke forbrytelser, og så dette med intensjon og så videre. Og grunnen til at vi sier at folkemordet ikke over, mangelen på nok nødhjelp, nok medisiner og igangsettelse av reparasjoner, for å si det sånn, av livsviktig infrastruktur, altså muligheten til å få rent vann, muligheten til strøm og så videre. Fordi en av disse forbrytelsene jeg nevnte, det altså å skape livsbetingelser som egnet til å ødelegge gruppen. Og det mener vi ikke stanset, all den tid vi mener at det ikke kommer inn nok mat, medisiner og så videre, og at man ikke i gang med å gjøre det som skal til for at alle skal ha tilgang til rent vann, at alle skal ha strøm nå som det vinter, og så videre, og så videre. Så at den siste forbrytelsen, for å si det sånn, av de 3 vi dokumenterte, har ikke stanset. Men dette med nødhjelp, vi kan jo være enige om at ikke har kommet inn nok til de sivile på Gaza, at de har lidd store tap som følge av det, at det har vært forferdelige situasjoner. Men jeg ikke helt enig i attribuering av at dette Israel sin skyld, for jeg synes at vi hopper over et element der. Vi ser at de mangler nødhjelp, og så hopper vi automatisk fra A til B, og så sier se, Israel sin skyld. Men da har jeg lyst til å lese opp noen tall her, fordi FNs egne rapporter fra UNOPS viser at 88% av all nødhjelp ble stjålet av kriminelle gjenger på Gaza i perioden for eksempel 19. mai til 5. august, viser dataene at av 2604 lastebiler med nødhjelp, over 30 000 tonn med mat, medisiner og annet, som FN samlet inn etter innreise fra Israel, nådde cirka bare 300 av dem frem til destinasjonene. Altså 12% av dem nådde fram. Dette kommer jo ikke alltid så veldig godt frem, at denne nødhjelpen som Israel sender blir stjålet på veien dit, og at det kanskje en stor del av årsaken til at folk ikke får nødhjelp. Ja, jeg kjenner ikke de tallene, men jeg skal ikke bestride dem heller, for jeg har ikke noen grunnlag for å gjøre det. Men det vi baserer oss på, det jo de organisasjonene, internasjonale, de fleste av dem, som ønsker å dele ut nødhjelp på Gaza, sier at de slipper ikke gjennom og inn i Gaza nok nødhjelp til å dekke det behovet som og det på en måte opplysninger som vi stoler på, fordi det kilder som vi oppfatter som troverdige, som har vært troverdige i alle år. Men dette FNs egne tall, så jeg bare understreker det, så kanskje vi ser på det i etterkant. UNOPS heter det, UNOPS. Så vi også lese opp noen andre tall her, så vi har noe å forholde oss til her av rene data. Så skal jeg jo først si at dette
offisielle tall fra Kogat, og Kogat Israels opplysningstjeneste, men det de som har kommet med disse, og de sier at siden 7. oktober 2023 har Israel lagt til rette for ca. 90 000 lastebiler med nødhjelp til Gaza, inkludert mat, medisin og vann, og offisielle tall fra Kogat viser at mer enn 2 millioner tonn hjelp har kommet inn, tilsvarer omtrent 1 tonn per innbygger i Gaza, og bare i perioden januar til juli 2024 registrerte Kogat 28 734 lastebiler og lufter opp med 478 229 tonn med mat. Ja, altså nok en gang så kan jeg bare bestride det med de opplysningene som anerkjente internasjonale organisasjoner gir oss om tilgangen til mat og medisiner på Gaza. Og hvis det er sånn da, la oss gå ut ifra det, og her snakker jeg på, hva skal jeg si, på spekulativt grunnlag, at det er militser eller andre, altså både de organiserte militsene som vi kjenner fra Hamas og andre, eller det er mer kriminelle bander som gjør dette, så er det jo også et ansvar for Israel å sørge for at den hjelpen kommer fram, og dermed også gjøre noe med de som stjeler det. Nå bestrider du i hvert fall organisasjonene, så vidt meg er bekjent, at de på en måte, skal vi si, tillater at så mye av dette forsvinner, at det er problemet for dem er at det kommer nok nødhjelp over grensen fra Rafah for eksempel, og inn i Gaza. Så da får vi bare være enige om å være uenige også med de tallene eventuelt, fordi at jeg stoler jo da på kolleger fra andre organisasjoner. Dette er ikke våre egne folk, for dette er jo ikke en virksomhet vi driver med, så det er ikke våre egne folk som samler dette. De tallene som du stoler på, hvor kommer de fra? Nei, fra internasjonale bistandsorganisasjoner som sier at de har tonnevis med mat og utstyr og medisiner stående utenfor. Det være, Nei, Redd Barna har sagt det, Flyktninghjelp har sagt det, andre sier det. Ok. Hei kjære lytter, og tusen takk for at du hører på Henrik Beckheim podcast. Denne podden er folkefinansiert, og om du har lyst til å støtte arbeidet med denne podden videre, så kan du vippse et valgfritt beløp til vipsnummer 823278. Jeg setter stor pris på enhver støtte du har lyst til å gi. Tusen takk. Folkemord i seg selv. Dere kom jo med rapporten, som sagt, om at Gaza er et folkemord. Men 7. oktober, var det et folkemord? Nei, altså, vi har ikke vurdert det vi har ikke kommet til den konklusjonen at det var et folkemord. Fordi vi finner ikke at alle de kriteriene som stilles oppfylles for at vi skal kunne kalle det et folkemord. Derfor så sier vi at det er forbrytelse mot menneskeheten. Og nå skal jeg si noe som jeg vet at veldig mange på såkalt liksom vanlige folk oppfatter som en unnskyldning, men det er ikke det. Det er ikke sånn at disse største forbrytelsene, folkemord, forbrytelsen mot menneskeheten, er rangert fra det verste til det mindre ille. Dette er forbrytelser som den internasjonale straffedomstolen setter på samme nivå, og så er det bare ulike definisjoner og ulike altså mens forbrytelser mot menneskeheten først og fremst forholder seg til forbrytelser mot enkeltpersoner, så er folkemordsdefinisjonen knyttet til at man går løs på en hel gruppe, da, prøver å ødelegge en hel gruppe. Så vi finner at dette er forbrytelse mot menneskeheten, og har ikke funnet at det er folkemord, det som skjedde den 7. oktober. Men da Hamas gikk inn der og drepte og slaktet ned sivile og kvinner og barn og gravide og alt de kunne finne egentlig, de slaktet jo til og med ned folk som var veldig på venstre siden og veldig fredselskende, og folk som bodde i kibbutzer faktisk forsøkte å få til fred mellom palestinere og israeler. Slaktet ned alle for fote. Det virker jo som at de da ønsket å utslette en hel gruppe med mennesker. Altså det eneste kriteriet var at de bodde på Israels side av saken, og i kibbutzer og på Nova-festivalen. De slaktet ned alle sammen. Ja, og som sagt så finner vi at det er forbrytelse mot menneskeheten, som i den juridiske sammenhengen, jeg forstår at det oppfattes som annerledes når man snakker om det, er like alvorlig, nettopp fordi de gjorde akkurat det. Og det er jo et grufulle beskrivelser, en beskrivelse som jeg har jo lest utallige grove, eller hva skal jeg si, forferdelige Amnesty-rapporter opp gjennom årene, men en kvinne som siden ble tatt som gissel, men så også ble løslatt, og som vi intervjuet, fortalte om da hun og familien ble tatt ut av sitt sikkerhetsrom, som jo flere israelere har bygd i husene sine.
så overhører hun kommandanten av gruppen si «Women and children we take, men boom boom». Og hun opplevde jo da hun ble løslatt 50 dager etter at hun ble tatt som gissel, at det hadde skjedd, fordi at hun og kvinner og barn fra hennes familie var da gisler og ble løslatt, og de mannlige medlemmene av familien var skutt. Så det er helt, det er liksom, ikke tro at vi ikke ser på dette som en av de groveste forbrytelsene man kan begå når vi sier at dette er forbrytelse mot menneskeheten. Hvis man ser på det motsatte, da, hva er det som gjør at dere kaller Gaza et folkemord, men ikke forbrytelse mot menneskeheten? Ja, for så vidt kanskje begge deler. Jo, det skal jeg forsøke å forklare. Ikke sant? Det som, i tillegg til at man da må dokumentere disse forbrytelsene som jeg nevnte, og jeg kan ta de 3 vi sier at vi har dokumentert, det er å drepe medlemmer av gruppen, det er å skade fysisk og psykisk medlemmer av gruppen, og det er å skape leveforhold som er egnet til å ødelegge gruppen. Og så er det 2 andre som vi ikke har dokumentert. Det er å forhindre at noen skal kunne føde og bortføre barn. Men de 3 første, de mener vi kan dokumentere, har foregått på Gaza. Og så er det som er forskjellen på folkemord og forbrytelse mot menneskeheten, det er intensjonen bak det du gjør. Og det handler da om å ødelegge gruppen, ikke sant? Eller, ja, helt eller delvis utrydde gruppen. Og så da har vi sett på en del faktorer. Vi har sett på mønstrene i krigføringen, og stoppen av hjelp og mat og ødeleggelsen av infrastruktur som er livsnødvendig og så videre. Over tid, dette har foregått over lang tid, det har vært målrettet, mener vi. Så det er et mønster i at dette foregikk over lang tid. Så har vi sett på uttalelser fra høytstående både sivile og militære israelske ledere, som vi mener har gitt uttrykk for en intensjon om å ødelegge gruppen. Og det faktum at de ikke har blitt stoppet eller stilt til ansvar for de uttalelsene de har gjort, og vi så på noe over 100 uttalelser i denne rapporten, hvis jeg ikke husker feil. Og så er det noen andre elementer som kommer inn i intensjonsvurderingen, som for eksempel å ødelegge religiøse og kulturelle bygninger og monumenter og så videre, og vi har sett at det har vært sprengt gamle viktige universitetsbygninger, det har vært ødelagt moskéer, det har vært ødelagt gravlunder og så videre. Så til sammen så mener vi at dette utgjør en intensjon om å ødelegge gruppen, altså palestinere, og derfor så vurderte vi da dette til å være et folkemord. Men vi må snakke litt mer om intensjon, for hva tenker du om det at Israel sa fra offisielt hold, da, helt fra selve dagen 7. oktober, at det behøver ikke å bli noen krig, det behøver ikke å bli en eneste bombe på Gaza, ikke en eneste soldat, hvis Hamas gjør 3 ting, det er å legge ned våpnene, det er å overgi seg, og det er det å frigi gisslene. Det behøver ikke å bli en eneste krig, og dette har de gjentatt gjennom hele denne 2-årsperioden. Hvis dere gjør det, så trekker vi tilbake alt av tropper. Vi er ikke interessert i å drepe sivile palestinere, vi er imot Hamas. Vi har 2 mål, Hamas må fjernes vekk, og vi vil ha tilbake gisslene våre. Ja, altså det jeg vil si om det er at vi må vurdere det som faktisk har skjedd. Og vi forstår selvfølgelig at Israel hadde behov for, eller var nødt til, å gjøre noe etter 7. oktober. Men til tross for at de da møtte motstand, så er det regler for hvordan man skal føre en krig, uavhengig av hvor brutal motstanderen er, uavhengig av hva motstanderen har gjort før man selv går til aksjoner og så videre. Og det er jo det vi har vurdert. Vi kan ikke vurdere hvorvidt det kunne ha vært annerledes. Vi er nødt til å vurdere det som faktisk har skjedd, og det er jo da det jeg har gått gjennom tidligere. Men da snakker du om, ikke sant, det deskriptive, hva har skjedd, realiteten på bakken, ikke sant? Men så snakket du også om hvor viktig intensjonen er, men da faller jo intensjonen vekk, hvis man bare ser på hva er det som faktisk har skjedd. Nei, ikke når vi faktisk har sett at det har kommet uttalelser fra høyerestående, for å si det sånn da, hvis
hvis intensjonen ikke fantes i det hele tatt, så skulle man tro at de som gir uttrykk for en sånn intensjon, særlig når man i en høyere, da snakker jeg ikke om de pårørende til de drepte eller noe sånt, som man kan, og også militære ledere, presidenten, når de kommer med slike uttalelser, og det ikke gjøres noe fra andre myndigheter, da, som eventuelt ikke hadde den intensjonen i det hele tatt, så det også et element som får en til å tenke at her det en intensjon, fordi at det kommer fra toppen. Og vi ser også da på en måte at en del av det som skjer på bakken passer bra med intensjonen i det som blir sagt fra høyerestående myndighetspersoner. Og derfor så mener vi at intensjonen der, og når vi da også i tillegg ser at man ikke bare kriger kriger der hvor det finnes motstand, men for eksempel sprenger kulturelle minner, gravlunder, religiøse steder og så videre, så man har kontroll over, for det også viktig å si, det var ikke i forbindelse med kamphandlinger, israelerne hadde full kontroll over disse stedene, så det også med på å tyde på at den intensjonen ganske klar. Og da tenker jeg at da det jo ikke hvis de egentlig ikke ønsket å gjøre dette, hvorfor gjorde de det da? Ja, men vi kan jo komme inn på det, for jeg tenker jo sånn at Israel har jo sagt veldig tydelig at det de trenger å bli kvitt Hamas, og de kan ikke leve med en fiende som gjorde det de gjorde 7. oktober, som dere har dokumentert i rapporten Nova-festivalen, hvor de slaktet ned ungdommer, og vi husker jo alle 22. juli i Norge. Vi hadde heller ikke vært interessert i å leve med en nabo som gjorde det, og som i tillegg lovet å gjøre det på nytt og på nytt og på nytt og på nytt. Så vi hadde jo også vært interessert i å fjerne den. Så det jo en logisk grunn til hvorfor disse kamphandlingene på Gaza skjedde, fordi de var nødt til å bli kvitt disse. Så hadde jo også Israel, de måtte jo forholde seg til en fiende som faktisk gjemte seg bak sivile og brukte sivile skjold, lagret missiler og raketter under høyhus og blokker, brukte sivile skjold bevisst og sa til dem at de ikke fikk lov til å gå ut av blokkene dersom Israel skulle bombe der, fordi det gagner Hamas å ha flest mulig sivile tap, fordi det setter Israel i et dårlig lys, som jo målet deres, å utslette staten Israel. Nå det jo også sånn at jeg tenker hvis man ønsker et folkemord, da, så de jo interessert i å utslette det folket. Men hvorfor i alle dager skulle da Israel varsle før de bomber, tenker jeg? Hvorfor skulle de bry seg om de sivile da? Det et viktig element i den dokumentasjonen vi har gjort i forbindelse med både folkemordsrapporten, men også andre rapporter vi har kommet med fra krigføringen på Gaza. Og det at vi har dokumentert veldig mange, jeg lurer på om det i den folkemordsrapporten mer enn 40 angrep, hvor det ikke noen ting som tyder på at det fantes militære mål der det ble bombet. Og vi har også sagt, bare sånn at jeg smetter inn det med en gang, der vi har sett at det var militære mål, altså at vi så militssoldater, eller det ble fortalt til oss at det var militssoldater blant de sivile, så har vi nevnt det i rapporteringen vår. Så dermed så faller det litt på sin egen urimelighet, mener jeg, at alle disse angrepene har hatt til hensikt å utrydde Hamas. Men så kan du også si at man kan jo legge til at det kan jo hende at det har forekommet sånne situasjoner, og det jo også et faktum at i alle kriger så forekommer det krigsforbrytelser. Det finnes jo ingen krig uten krigsforbrytelser, men det noe annet å si enn at det var den offisielle hensikten og intensjonen til Israel, selv om det har forekommet både feil og tragiske hendelser og krigsforbrytelser. Men dette har forekommet i en massiv skala, mener vi. Ja. Ikke sant? Dette ikke altså uansett så jo vi av den oppfatning at en krigsforbrytelse en krigsforbrytelse for mye, uansett om den foregår i Ukraina eller i Sudan eller i Israel eller Palestina eller hvor det måtte være. Men her har det vært på en så massiv skala. Vi mener da, det jo det vi mener, at det en bevisst policy å gjøre det på denne måten, og at det gjør at de da nettopp når opp til disse definisjonspunktene på
de ulike typene forbudte handlinger. Men jeg må også lese opp noen andre bevisste policy fra Israels side. De drev ikke med vilkårlig bombing, det var alltid en tanke på hvor de bombet. De varslet I forveien iblant flere uker før. Israel sendte ut I løpet av denne 2-årsperioden sendte de jo 13 millioner SMS-er til sivile palestinere for å varsle om hvor de kom til å bombe. Og for de som eventuelt ikke hadde telefoner, ikke kan lese, så hadde de også droner med høyttalere for å advare de områdene. De sikret evakueringsruter for sivile, de hadde daglige pauser for evakuering av sivile, og de hadde jurister uavhengig av kommandostrukturen som vurderte lovligheten I forhold til folkeretten før eventuelle angrep, og de var helt uavhengige, så de måtte sitte der og vurdere det. Hvis alt dette riktig, så det jo veldig underlig, for det jo ikke bare Amnesty International som har sagt at her har det foregått krigsforbrytelser på et massivt nivå. Flere og flere enige om at det faktisk var og et folkemord. Så og vi har også dokumentert både I den såkalte folkemordsrapporten og I andre rapporter vi har gitt ut om angrep at det ikke har vært varslet, at hele familier, hele bygninger har blitt utryddet uten at det var gitt noen beskjed på forhånd. Så selv om vi vet at det har foregått, det vet vi også, men det har også da vært for eksempel bombet I såkalte trygge områder, som var definert som trygge områder av israelske myndigheter og så videre. Så jeg skal jo ikke si at folk lyver eller noe sånt, men det I hvert fall helt åpenbart at beskrivelsen av en krig ført etter krigens lover stemmer ikke med virkeligheten. Og det det jo som sagt ikke bare vi som sier. Det sier jo myndigheter I mange land, det sier mange organisasjoner, det sier israelske organisasjoner, og så videre. Men våre egne myndigheter bør skyte inn det. De sier jo ikke at det et folkemord, for jeg hadde jo Andreas Kravik, statssekretær, jeg spurte han, mener dere at det folkemord? Nei, vi sier ikke det, sier han. Hvorfor det sånn? Det sånn fordi at de har jo sagt helt tydelig at de kommer ikke til å beskrive den situasjonen før den internasjonale domstolen tar stilling til det. Vi jo, som sagt, opptatt av at folkemordskonvensjonen skal ha en kraft, og den har ikke en kraft hvis man mange år etter at handlingen over sier det som skjedde da var et folkemord, for da det allerede over og ingen menneskeliv reddet av folkemordskonvensjonen. Og derfor var det vi som sagt satte I gang. Vi jo klar over at mange stater kommer til å innta den posisjonen som norske myndigheter har, og sier vi venter til den internasjonale domstolen kommer med sin konklusjon. Vi var og redde for at den kommer så sent at den ikke kommer til å ha noen positiv innvirkning I menneskers liv, og det grunnen til at vi bruker våre krefter, vår kunnskap, vår researchkapasitet til å gjøre oss opp en mening om det før, I håp om at det kan påvirke også andre stater til å gjøre noe. Men den norske staten har da valgt å ikke gjøre det. Hva gjør dere hvis den internasjonale domstolen ikke kommer frem til at det folkemord? Nei, altså, hva gjør vi? Vi vil jo mene det samme, men da har jo på en måte verdens øverste domstol sagt at de uenige I oss. Vi vet jo også at vi på ett punkt på bakgrunn av andre typer, eller andre, hva skal jeg si, andre kjennelser om folkemord, har et litt annet syn enn det den internasjonale domstolen har hatt ved tidligere domsfellelser. Og det at, og nå blir det veldig teknisk her, men ditt publikum gode, ja, det at I andre tilfeller så har de sagt at folkemord må være den eneste intensjonen. Man kan ikke ha noen annen intensjon om folkemord enn folkemord. Mens vi sier at det går kanskje an å ha flere, eller vi mener da, at et folkemord kan foregå selv om man også for eksempel har en militær intensjon. Hvis krigføringen sånn at den faktisk, at vi da mener, eller andre mener, at disse forbrytelsene begått, som listes I folkemordskonvensjonen, og det finnes en intensjon om folkemord, så kan det også ha noen andre intensjoner, fordi at vi mener da at hvis ikke den tolkningen legges til grunn, så vil man aldri kunne si at
det foregår et folkemord samtidig som en krig, for at i en krig så vil man alltid kunne si at man har noen andre intensjoner i tillegg til, da, eventuelt, å ha en folkemordsintensjon. Sånn at vi vet jo ikke hva den internasjonale domstolen kommer til å komme fram til, men det kommer jo ikke til å bety at vi sier at ja, men da tok vi feil, men det er klart at vi må da vet vi jo at verdenssamfunnet vil ha en annen innstilling til det enn det vi mener den burde ha. Hva tenker du om at det finnes jo motstemmer som sier at det ikke er folkemord, blant annet verdens fremste ekspert på urban krigføring, John Spencer. Han har jo vært til stede der og vært med i IDF og sett hvordan de holder på og alt de gjør, og vært med på bakken der og har inngående kunnskap om dette her. Han jobber jo ved West Point i USA. Han sier jo at det absolutt ikke er noe folkemord i det hele tatt. Hva svarer du til det? Nei, altså, først og fremst så skal jeg svare at juss ikke er matematikk, eller avansert matematikk, som man sikkert uenig også, men enkel matematikk. Det vil være ulike meninger om juridiske spørsmål hele tiden. Og vi vet jo at det er han, men også andre som er uenige i vår konklusjon, samtidig som vi vet at det er veldig mange som er enige i vår konklusjon. Og så blir jo på en måte den øverste dommeren i denne saken, da, nærmest bokstavelig talt, det blir jo den internasjonale domstolen som på en måte har i oppgave å tolke lovverket rundt folkemord. Men tror ikke du også at hvis Israel hadde hatt lyst til å begå folkemord, altså i den forstand å utrydde alle palestinere på Gaza, så hadde jo de gjort det på en ettermiddag på en måte. Det hadde ikke vært noe vanskelig for dem å gjøre det. I stedet for så tar jo denne krigen veldig lang tid, fordi de forsøker å ikke skade sivile og ikke drepe sivile, så vet jo vi at tragisk nok så er det veldig mange sivile som har blitt skadet og drept. Det er ikke noe tvil om det, jeg bestrider ikke det, men det tok så lang tid, for nå er den jo avsluttet for denne gang, men det tok så lang tid fordi de forsøker faktisk å fjerne Hamas så skånsomt som mulig, uten å skade sivile. Og hvis de ikke hadde brydd seg om sivile, så hadde det jo bare vært teppebombe hele stedet og bli ferdig med det. Men det gjør de jo ikke. For det første så jeg bare må si det at jeg er uenig med deg i at de på noen som helst måte gjør det skånsomt. Men jeg tror også det er hvis du ser for deg at Israel mange sier at Israel kan gjøre hva de vil, de får ikke kritikk for noen ting og så videre. Men jeg tror nok at det hadde ødelagt omdømme, muligheten for Israel selv kanskje til å ha USA som en alliert og så videre, hvis de hadde gjort noe av alle av det du hevder de kunne gjort, og som de sikkert kunne gjort, altså rent sånn teknisk, men jeg tror rett og slett at det er en politisk umulighet, og at det er derfor de heller går fram på den måten de gjør nå. Men er det ikke også et poeng å tro på det Israel sier da, at Hamas som egentlig er fienden, og det vil jeg også si at det er både fienden til sivile palestinere og til Israel, det er jo en tredjepart her som er egentlig begges felles fiende. Er det ikke logisk da at Hamas er en fiende av Israel, og at det er dem de er ute etter, at de egentlig ikke har så mye mot palestinere i seg selv? Jo, altså det er jo jeg er helt overbevist om at Hamas er en fiende av Israel, på samme måte som jeg er helt enig i at Hamas også undertrykker den sivile befolkningen i Palestina, og gjorde det før 7. og 8. oktober også. Men vi kommer tilbake til at måten man bekjemper en militær fiende på, finnes det noen regler rundt, og de reglene er lagd først og fremst for å beskytte de sivile som er i områdene der de militære fiendene er, og det er de reglene Israel ignorerer i sin krigføring. Og så er ikke jeg en militær ekspert, så jeg kan ikke fortelle hverken deg eller de israelske myndighetene hvordan de skulle gått fram for å bekjempe de væpna militsene på Gaza, men det jeg kan en del om, det er menneskerettighetene og krigens folkerett, og det jeg ser og har sett er at de brytes på det aller, aller groveste, og at det er ikke noen unnskyldning for det, hverken hvor brutale Hamas var den 7. oktober, og har vært i andre sammenhenger, rakettene som har vært skutt gjennom årevis og så videre, og gå fram på den måten, fordi at hvis det var slik at Israel hadde stor sympati for og medfølelse med den sivile palestinske befolkningen, så hadde de ikke drept så mange av dem som det de har gjort.
Du kan si at et motargument der da, er jo at Israel er jo ikke interessert i å miste sine egne soldater, sine egne krigere, og de kunne jo gjort dette her mye mer sånn effektivt og upersonlig og mer sånn kynisk og kaldt, da, kan du si, denne krigføringen med å bare bombe fra fly og stå på avstand, men tvert imot så sender de jo inn folk, fysiske boots on the ground, og det er med veldig høy risiko for sine egne tropper, og med store tapstall, mange skadde og drepte. Jeg tenker at det er jo et argument mot folkemord i seg selv, fordi det innebærer jo enorme tap på, på israelsk militær side også. Nok en gang så er ikke jeg noen militær ekspert, men jeg tror ikke de kunne ha oppnådd overhodet det du sier er hovedmålet, nemlig på en måte å ta kontroll eller utrydde eller hva heter det nå? Avmilitarisere Men det er ikke Hamas jeg som sier det, men Israel som sier. Uten å sende de soldatene inn. Så jeg tror, men som sagt, jeg er ikke noen militær ekspert, men jeg tror at hensikten med å sende inn er jo nettopp å få den totale kontrollen de mener de skal ha. Og at derfor er de også nødt til å risikere sine egne soldater. Men her må jeg bare si at, som sagt, jeg er ikke noen militær ekspert. Men der nevnte du hensikten er å få kontroll over dem, men da er jo ikke hensikten lenger å utrydde palestinerne hvis hensikten er å få kontroll over Hamas. Ja, altså, men det er det jeg sier, at her er det sannsynligvis flere intensjoner parallelt, ikke bare en folkemordsintensjon, men en annen intensjon også. Og det er jo et viktig element der. Et folkemord er ikke avhengig av at man skal drepe hver eneste person i en gruppe. Det er sant. Sånn at det er ikke liksom, alternativet. Det er ikke bare folkemord hvis de på en måte bare drepte hvert eneste menneske inne på Gaza. Sånn sett så tenker jeg at det er ikke så relevant. Det er sant. Men du nevnte intensjon, og da baserer dere Amnesty mye på hva lederne i Israel har sagt, ikke sant? Altså, hva de har sagt, hvilke handlinger som har gjort som på en måte passer sammen med uttalelsene, og mønstrene over tid i måten forbrytelsene har pågått, og som sagt, i tillegg dette hvordan man også har gått fram i å ødelegge kulturelle altså universiteter, religiøse og kulturelle merkebygninger og steder. Vi kan jo ta for oss en av de der, altså intensjon. Det er viktig for meg, jeg vil gjerne nyansere og se begge sider av dette her. Jeg tar jo fullstendig avstand fra uttalelser som om at hvis man har sagt noe sånt som vi skal utrydde alle palestinere eller drepe palestinere, jeg tar fullstendig avstand fra det. Men noe som jeg også synes er viktig er å se på nyansen i dette. For eksempel mange bruker det eksempelet når statsminister Netanyahu snakket om Amalek, ikke sant, og viser til det. Så glemmer man den konteksten rundt dette her, at dette Amalekittene var jo en tidligere fiende fra gammelt av, en erkefiende av Israel, ikke sant? Og det han snakker om er jo ikke egentlig å utrydde palestinere, men Hamas er jo fienden. Det er dem man vil utrydde, og det er det han påkaller, mens mange setter det inn i en helt feil kontekst, og så sier han, se her hva Netanyahu sier, han vil drepe alle palestinere, men han har ikke sagt det. Han sier Hamas. Ja, altså, jeg kan hverken den historiske eller kulturelle bakgrunnen for det, og kan bare, og jeg tror ærlig talt ikke at det har vært et sentralt element i vår argumentasjon, akkurat den uttalelsen der. Et eksempel. Men det er noe med hvis jeg nok en gang kan få lov til liksom å spekulere litt, da, jeg liker best å snakke på bakgrunn av det jeg vet, men det gjør jeg ikke i akkurat dette tilfellet, så er det klart at en sånn uttalelse kan man nok alltid si, ja, men det er Hamas han snakker om, ikke palestinerne, men det er veldig lett å oppfatte det som om det er alle palestinere også, så hvorfor da si noe sånt? Hvorfor være så tvetydig? Hvorfor ikke bare være veldig tydelig på hva du er ute etter? Tenker jeg da, men det er kommunikasjonsråd til Netanyahu eventuelt, da, hvis du mener at han ikke har den intensjonen som jeg mener han har. Nå er det jo også sånn, vi snakket om sivile palestinere på Gaza, og at de også har en felles fiende i Hamas. Og vi har jo sett i løpet av tiden som har gått at det har vært noen få som har vært modige nok til å demonstrere mot Hamas. Det synes jeg er litt sånn interessant tegn, for man skulle jo tro ut fra mediebildet, ut fra hvordan man snakker om dette her, da, at folk på Gaza, sivile palestinere, er veldig imot IDF og mot Israel som bomber,
at de vil ha stopp på det, men når man ser dem faktisk modige nok til å demonstrere, så demonstrerer de ikke mot IDF, de demonstrerer mot Hamas. De står der og demonstrerer mot dem og forteller hvordan de ødelegger livet deres, de stjeler nødhjelpen deres, de banker dem opp og nå nylig torturerer dem i gatene og dreper dem i gatene for å statuere eksempel at du kritiserer ikke Hamas. Hva tenker du om den utviklingen der, og hvorfor ser vi dem når de demonstrerer at de ikke demonstrerer mot Israel, men mot Hamas? Ja, først vil jeg bare si at vi også da rapporterte om det, og om hvordan de demonstrantene ble behandlet, eller de som våget å snakke ut og mot Hamas ble behandlet, sånn at det også viktig å få fram for oss, ettersom vi ofte blir beskyldt for å være ensidige. Jeg har også snakket med folk fra Gaza, som jo litt i den situasjonen, at de veldig kritiske til Hamas, både på bakgrunn av det som foregår nå, og på bakgrunn av det som foregikk før, for å si det sånn. Jeg tror ikke du skal tro at de ikke samtidig kritiske til det som skjer med dem fra IDF og fra Israel. Men det klart at modige, prinsipielle mennesker vil også kaste seg over de som har den umiddelbare, liksom, de som nærmest dem i ledelsen, hvis de uenige i det. Så jeg tenker bare at dette et utslag av at det veldig, veldig modige mennesker som i tillegg til å være i livsfare fra angrepene fra Israel, misfornøyd med hvordan de som skal framstå som deres ledere opptrer, og demonstrerer mot det, med den store risikoen det har, og det imponerende. Ja, for jeg tenker det veldig tungtveiende at vi burde lytte til dem når de sier det, fordi det jo åpenbart mye større risiko for dem å demonstrere mot Hamas på Gaza, enn det å demonstrere mot IDF. Det ville sannsynligvis bare blitt heiet på av Hamas at de demonstrerer mot Israel, men så tør de faktisk å gå ut og demonstrere mot Hamas selv, med den risikoen det innebærer. Og vi har jo sett nå de siste dagene og ukene hvordan de blir da slept ut i gatene og torturert og slått og hivd digre betongklosser og steiner på og drept og skutt foran alle sammen. Og da lurer jeg på, hvor alle stemmene da? Hvor alle de pro-palestinske stemmene? Hvor menneskerettsorganisasjonene? Hvorfor står man ikke i gatene og sier ned med Hamas, nå må vi sette fokus på sivile palestinere, ned med Hamas? Det ser ikke, jeg synes det helt stille her. Ja, altså, som sagt, vi har kritisert Hamas gjennom år. Vi har kritisert Hamas, vi har kommentert, vi har ikke egentlig gjort god research enda, men jeg tror de på gang på disse summariske henrettelsene som vi har sett filmer av og så videre. Så der føler jeg at vi på riktig side av liksom, i balansen, for å kalle det da, i den grad det finnes balanse. Men jeg tenker at nå skal ikke jeg snakke på vegne av de som demonstrerer i gatene, som ikke oss, når de ikke oss, da må jeg snakke på vegne av dem. Men så folk har jo, jeg kan jo snu spørsmålet også, hvorfor det ikke større demonstrasjoner fra for så vidt pro-palestinske miljøer pro-israelske miljøer mot det som skjer, det israelerne gjør, hvis du også enig i at det foregår krigsforbrytelser og så videre. Så det jo litt sånn dynamikken i en sånn situasjon som dette, at man ikke alltid klarer å løfte begge sider på en gang. Og hvis du så i kommentarfeltene etter at vi ga ut rapporten om Israel i går, så det jo folk som mener at det galt å gi ut denne 7. oktober-rapporten, ikke sant? Fordi at det løfter ansvaret vekk fra Israel for det de gjør på Gaza og så videre. Det jo ikke vi enige i. Men det det bra du tar opp, for det jo avslørt at det kommet frem i Amnesty selv, at det var en enorm motstand mot å publisere denne rapporten, og at det derfor den kommer så sent. Det ikke jeg som sier dette, det avisen Free Press som har avslørt dette her. Og jeg kan lese opp sitatet, sånn at jeg ikke sier noen feil. Jeg leser opp det brevet her. Som Free Press, folk kan gå inn på Free Press og lese om dette her, og der skriver de, jeg oversatt det til norsk, ifølge interne e-poster så har det vært mye motstand internt mot å publisere denne rapporten om 7. oktober, skriver Free Press, fordi det kan hjelpe Israel i folkeopinionen. Vår bekymring gjelder tidspunkt og virkning, skrev Usman Hamid, seksjonsleder for Amnesty Indonesia, i en e-post til organisasjonens toppledelse 8. august. Situasjonen i Gaza på høyden av en humanitær krise, hungersnøden i ferd med å utfolde seg, og Israels sikkerhetskabinett har nettopp godkjent planer for full okkupasjon. I dette klimaet det en reell risiko for at rapporten kan bli brukt til å avlede oppmerksomheten fra den pågående krisen, eller til å rettferdiggjørende pågående folkemord. Ansatte i Amnesty sirkulerte også et brev på 1900 ord, og rettet
rettet til Amnestys øverste ledelse, der de protesterte mot at Israel ville tjene på at organisasjonen kritiserte Hamas. De overgrepene som ble begått 7. oktober 2023 har blitt brukt av den israelske regjeringen, dens allierte og store deler av vestlige medier til å skape tilslutning til det israelske folkemordet som fulgte umiddelbart etter angrepet, heter det i brevet. Å publisere denne rapporten på dette tidspunktet vil i betydelig grad bidra til å forsterke denne posisjonen på et tidspunkt der verdensopinionen i overveldende grad er imot folkemord og andre staters medvirkning til det. Men brevet tilføyde, vi mener at det nåværende planlagte tidspunktet for lanseringen av rapporten, som er satt til begynnelsen av september, muligens er det aller verste. Blant annet fordi det ville være 2 uker før starten på FNs 80. generalforsamling, der en avstemning om palestinsk statsskap står på dagsorden. Og da skal du få lov til å svare på denne kritikken. Ja, og det tror jeg faktisk journalisten tok med, for det som også skjedde i den utfeslingen som han fikk tak i, det var at min britiske kollega, jeg var sykmeldt på det tidspunktet, så jeg var ikke med i denne diskusjonen, men min britiske kollega gikk rett ut mot min indonesiske kollega og sa at den typen hensyn tar ikke vi er en offersentrert organisasjon, de overgrepene som skjer, som vi dokumenterer, de publiserer vi. At det finnes diskusjoner innad i organisasjoner, det er jo naturlig. Men nå er den rapporten publisert, sånn at min indonesiske kollega og de andre du refererer til, de vant jo ikke den diskusjonen. Sånn at dette det er jo ikke noe rart at folk har ulike standpunkter i sammenhenger. Det har mye med kontekst å gjøre, og så videre, og så videre. Men så må jo organisasjonen, ledelsen, demokratiet på en måte ta de rette avgjørelsene. Og i dette tilfellet så mener jeg at min britiske kollega er 100% bak hans uttalelse. Den typen taktiske hensyn, hvis ikke det går utover mennesker, hvis ikke mennesker skades av det. Det hender jo at vi ikke kan publisere ting, for hvis et navn kommer ut, så skjer det overgrep. Men den typen liksom politisk-taktiske hensyn, det skal vi i utgangspunktet aldri gjøre. Det kan hende situasjoner hvor det kan være nødvendig, men det var ikke nødvendig her, og derfor er rapporten ute. Ja, det er godt å høre. Vi skal ta et siste tema før du må gå. Vi har noen minutter til. Vi tar opp dette her som skjedde rundt Israel-kontoret av Amnesty. At det ble stengt ned av Amnesty globalt, eller head office. Da. Så har jeg noen sitater der også fra... Det er flispikeri, men det er det internasjonale styret. Det er ikke de ansatte som gjør dette i organisasjonen. Nei, det er et valgt styre. Ja, dette er fra Dr. Yariv Mohar, som var en i toppen der i det lokale kontoret i Israel. Han var faktisk nylig her i Norge, en episode med han ute også. Men det som kommer frem, da, sitat her, de som jobbet på Israel-kontoret, deres innvending mot Amnestys rapport var at organisasjonen ikke hadde bevist at Israel hadde en spesifikk hensikt om å tilintetgjøre palestinere, noe som er definisjonen på folkemord etter internasjonal rett. Som svar suspenderte Amnestys ledelse den israelske seksjonen i 2 år, med begrunnelsen at den var skyldig i antipalestinsk rasisme, og at handlinger fra Amnesty International Israel mot Amnestys forskning og standpunkter er til skade for Amnestys verdier og for vårt menneskerettighetsarbeid totalt sett, ifølge en intern e-post datert 6. januar 2025. Det er en kultur for å shame de som er folkemordfornektere inne i Amnesty, sier Dr. Yariv Mohar. Hva sier du til den kritikken? Ja, altså, først må jeg bare nyansere lite grann. Det ble jo en konflikt i forbindelse med denne folkemordsrapporten mellom Amnesty International, liksom, organisasjonen, og Amnesty International Israel. Og det er riktig at deler av grunnen var deres motstand mot altså ikke deres for at uenighet tåler vi, men som i alle på en måte organisasjoner og partier og sånn, så er det på en måte til slutt noen som tar en beslutning, enten det er et demokrati eller de tyngste faglige miljøene, og sier sånn, dette er vår posisjon. Og da er det sånn at da må vi på en måte falle litt inn der, eller så må vi gå, ikke sant? Hvis Amnesty tok en beslutning som stred helt med mine moralske prinsipper, for eksempel, så ville jeg gått, og jeg ville kanskje gått med høy stemme, som folket i Israel har gjort. Men og det står i starten der, antipalestinsk rasisme, fordi at det som faktisk
på en måte ble hovedbegrunnelsen for suspensjonen, det var at styrelederen i Amnesty International Israel gikk ut offentlig og sa at han hadde vært vitne til systematisk diskriminering av palestinske israelere. At han hadde forsøkt i sin periode på noen år, om det var 2, å gjøre noe med det, men han ville nå gi opp, og så trakk han seg som leder. Og det var, kan du si, dråpen som fylte begeret i forhold til en sånn suspensjon. Fordi at det ville jo, hvis det kom fram at jeg da, som leder av Amnesty International Norge, drev systematisk rasisme mot en minoritetsgruppe som det fantes medlemmer av i Amnesty, så ville vi også blitt suspendert, bare for å si det sånn, selv om vi hadde vært enige i all mulig policy. Så det er en vesentlig del av det. Men så er det også, og det er jo en form for, jeg tror det er vanlig i alle organisasjoner, at vi på en måte vi krangler, vi er enige og uenige, vi diskuterer, vi kommer fram til en eller annen form for, ok, det er sånn det blir, og så må noen av oss si, ok, det er ikke helt mitt standpunkt, men jeg kan leve med det, vi går videre. Og det var Amnesty Israel tilsynelatende i denne situasjonen ikke villig til å gjøre. Derfor ble de suspendert. Men de ble ikke, og det understreket vel min tidligere kollega også, at det var de som oppløste seg selv. Ja. De er ikke sånn sett kastet ut, men han mente at det var et umulig leveforhold fordi de var finansiert fra den internasjonale organisasjonen. I praksis suspendert. Ja. Men jeg vil bare på en måte det er ikke et tegn på at altså jeg hadde et godt forhold til min israelske kollega, vi har vært på mange internasjonale møter sammen, jeg har hørt henne diskutere, jeg har vært enig med henne, jeg har vært uenig med henne. Sånn at det var nok kombinasjonen av dette, og jeg liker egentlig ikke å si sånn, men denne styrelederen var altså en jødisk israeler, var ikke en palestinsk israeler som tok dette standpunktet og gikk ut med dette offentlig. Det var nok den liksom dråpen som fylte begeret. Vi har levd med, for at hvis man er en Amnesty-seksjon, som det heter, en nasjonal avdeling, i et land med et repressivt styre, eller med det er kanskje å overdrive for Amnesty Israel, men israelske myndigheter er ikke spesielt glad i Amnesty Israel heller, som min kollega også sa. Så er det klart at man vil gjerne, ikke sant, går det an å nyansere litt her, går det an så vi ikke får så mye spotlight på oss og så videre og så videre. Og det gjelder ikke bare dem, det gjelder andre som lever under også mer repressive styrer enn Amnesty Israel. Men på et eller annet tidspunkt så må på en måte organisasjonen bestemme seg for hva standpunktet er. Og da kan ikke, altså bare for å ta et annet eksempel, Amnesty International er kategoriske motstandere av dødsstraff over hele verden, uansett hvilken forbrytelse, og så videre og så videre. Da kan plutselig ikke jeg i Amnesty Norge si, nei, men vi i Amnesty Norge, vi er for dødsstraff, for da vil ikke organisasjonen holde sammen. Og jeg hørte på min kollega på podcasten din, og han beskrev egentlig en situasjon som jeg tror ikke kan en internasjonal organisasjon, hvis innflytelse på en måte henger sammen med at vi har et standpunkt, vi legger fram beviser, vi tar et standpunkt, vi prøver å påvirke myndigheter. Da hvis vi splittes opp i mange forskjellige standpunkter omkring det samme, så mister vi på en måte den kraften vi har, da, for da er det bare å spille Amnesty ut mot Amnesty, og så mister vi på en måte muligheten til å påvirke. Og det var litt det jeg synes jeg hørte han sa, at vi må kunne leve med et mangfold av meninger, og det kan vi på visse områder, men vi kan på en måte ikke gjøre det i våre konklusjoner om menneskerettighetsbrudd eller krigsforbrytelser eller policyer på dødsstraff eller tortur eller sånt. Da må man på en måte akseptere at man er uenige, og kanskje da er det bedre å ikke være med i organisasjonen. Men er det et standpunkt at Israel begår folkemord, eller er det en vurdering at de gjør det? Ja, det er en vurdering som organisasjonen må stå bak, og jeg kan jo avsløre det fra interne diskusjoner, at det var ikke så veldig mange andre i organisasjonen, altså andre nasjonale avdelinger, som var uenige i den vurderingen som ble gjort om det som skjer på Gaza, altså at det var et folkemord. Men hvis det da er en kultur hvor man ikke kan være uenig i det, så vil det jo da i praksis bli suspendert. Så de kan ikke være uenige. Men ikke sant,
du blir ikke men hvis du går aktivt ut mot organisasjonens standpunkt, så det jo et spørsmål hvorfor du med i organisasjonen. Og husk at demokrati og meningsbryting og sånn, det foregår, men det ikke alltid det blir akkurat sånn som du ønsker. Og da det jo sånn at da vil jo organisasjoner konsolidere seg for å ha kraft i den meningen de skal legge fram. Og det jo det som har vært komplisert her, da. Men som sagt, jeg tror ikke det. Og jeg sitter ikke i det internasjonale styret, så jeg sitter ikke bak alle vurderinger, eller noen av de vurderingene. Men det dette med den systematiske rasismen som det kom fra internt i Israel, som var det viktigste punktet. I det du leste opp også, så at det var det som ble nevnt først. Tusen takk for at du kom hit. Jeg lovte at vi skal runde av nå, så nå har det gått en time. Ja. Takk for at du kom hit og snakket. Ja, takk for at jeg fikk komme. Det jo interessant å komme til folk som vi snakker jo alt for mye med folk som bare enige med hverandre, så jeg liker godt av og til å snakke med folk som mener noe annet, og så får folk høre på argumentene våre og gjøre seg opp sine egne meninger. I like måte. Jeg synes vi trenger en større uenighetskultur i Norge, at det lov til å være uenig og nettopp snakke sammen. Ja. Så tusen takk for det. Jeg ønsker deg en riktig god helg. Takk i like måte.